Velkommen til operan. Jeg heter Ingrid, og jeg synger her i operans eget barnekor. Du har sikkert sett bilder av den hvite bygningen før. Og kanskje har du til og med vært her og sett en forestilling? Eller skjønner du ikke helt hva som skjer her inne? Opera er nesten som teater, bare at man synger i stedet for å snakke. Denne høsten setter barnekoret opp en opera som heter Askepott, og der spiller jeg katten. Miau! Er det du som er flygnien? Askepott skal jobbe som au pair hos den fæle og snobbete enkefrygnien. Det betyr at hun må vaske og rydde og gjøre alt enkefrygnien og de tre døtrene hennes ber henne om. Se på den jakka og den edderkopphatten! Ja, ja. Bare sy, du. Kjolen til Askepott er det faktisk jeg og kattungene mine som skal sy. Vi må hjelpe henne så hun kommer til prinsens ball. Det er klart hun gjerne vil dra. Men disse er jo ikke fra Askepott. Hallo? Er det noen som jobber med Askepott her? Disse parykkene må tilhøre enkefrugniens døtre. Er det virkelig sant at de spilles av gutter? Litt spesielt. De tre døtrene, Medusa, Hekate og Dragonia, er fryktelig rare, frekke og nesten like snobbete som enkefrugnien. De stakkars Askepott alt for mye å gjøre, og kjefter og plager henne så ofte de kan. Her bor Fugnien og de tre døtrene hennes. Og så stakkars Askepott da. Lurer på hva døtrene skal med disse greiene. Fiskeslim, stinkdyrparfyme og sneglekrem. Jo, selvsagt. De skal jo på prinsens ball og kape seg en mann. Helst i en miljø der. Det er synd at ikke Askepott får dra, men hva hvis jeg bruker mine magiske evner? På forestillingen får du se hvordan jeg ordner opp for Askepott. Kom og se da vel! Da ses vi!